Lørdag, American Check. Hvor klar er han for oppgaven? Nei, han er klar. Han har jo gått to fine løp nå etter vinteren, og jeg likte han veldig godt på Klosterskogen. Jeg synes han var utrolig fin der, faktisk. Så møter jeg jo Sølvvisjon og mer rutinerte hester og eldre hester med mer grunnlag, men jeg føler at jeg har en veldig fin fireåring som er i utvikling. Hvor godt er det at våren er i full anmarsj nå, man får raske, fine baner og så videre? Det er jo dette vi har sett frem til nå i lang tid. Det har vært en lang vinter for alle. Det vet vi. Så nå kommer de fine hestene frem. Piggene forsvinner, som du sier. Raskere baner og allting. Også en ting som spillerne skal være oppmerksom på, at det blir vanskeligere fra bak i køen nå enn det var her for et par måneder siden. Spesielt i ukene vi går inn i nå, er det ikke sånn? Jo, det er riktig det. Det er veldig spredt i banen akkurat nå. Så ofte det at nå i slutten på midten og slutten på april, så er banen nesten bedre nå enn midt på sommeren. Til tirsdag, spent på hestene du sender til Stockholm? Ja, det er jeg. Så, det blir spennende. Det er jo gode hester de møter, men de er bra selv også. Hva heter den her gas-hesten din? Hva forventer du da, den? Give it gas and go. Give it gas and go, er det? Ja, det er en bra fireåring som har fine resultater å vise til. Nå fikk han bakspor, serien som bare er et pluss nå, første gangen ut mot Volsted og Lionel og de. Så han trenger et par løp han liksom før formen kommer. Forhåpentligvis skal det være i siste helgen i mai. Det skal være i toppform. Lørdag. Jakob Meyers pokalløp blant annet. Ola Mikkelborg og flere interessante gjester. Begynner i andre avdeling med fire Erin Am. Hva er status nå? Nei, den har sett fin ut. Tror den er i bra form og har et brukbart løp her, så... Det bør regnes tidlig. I V75-4 sender du 12 Myring i Erker. Er han bedre enn det han har vært den siste tiden nå? Eller har han vært bedre enn det han har vist oss det siste nå? Ja, han har nok hatt nivå før, men han var veldig fin sist. Og jeg føler at han er langt på vei mot toppformen. Hva tenker du om løpet lørdag? Nei, et bra løp. Spor 12, men det er jo sportrapp, og det vil jo si at den står bra til allikevel. Og for hastdel så har ikke sporet så mye å si, så uten for mye problemer underveis så skal den ha en bra sjanse. Femte avdeling, nummer 10, Møl Simone. Hvordan er formen nå? Den er bra. Vi gikk bra på Sørlandet, feilet der i striden da, men det var egentlig at jeg gikk uten sko, og da har jeg feilet før også. Så jeg tror den er i orden og kjemper langt fremme. Og så er det Meieren og V75-6-8 Helin Faksen. Hadde du håp og tro på at du skulle få han tilbake på det nivået som du har fått han nå? Ja, jeg har hatt håp om det og tro på det egentlig, men det har vært mye problemer og det har vært vanskelig. Det har vært vanskelig å finne ut han, men nå føler jeg at vi har ganske god kontroll på han og det har sett fint ut nå. Han møtte jo flere av disse hestene på Klosterskogen sist. Hva sier du om det løpet? Nei, han var vel en av de beste i det løpet, sånn prestasjonsmessig, så synes jeg det var veldig bra. Så fin form, men jeg var jo litt uveldig i sportrekning her. Jeg synes jeg står litt vanskelig til nå. Hva betyr første spor i andre rekke? Jeg har vel ikke den raskeste fra start foran meg, så det er jo fort at jeg kan være en av de siste i første svingen der, og da er det ikke lett å vinne i løpet der. Men på det han har vist, er du overrasket om han gjør det? Nei, hvis jeg får et fint løp, så tror jeg han er god nok til å vinne, det tror jeg. Men det må klaffe fra sporet der da. Endrer du noe til lørdag? Nei, ingenting i forhold til løpet sist. Lørdag, Jakob Meyers pokalløp, ja. V75-6, ja. Odd Herakles. Hva er status? Ja, han ble meldt under sterk tvil, så det var ikke så mange minutter nattefristen når jeg meldte den. Og jeg har vært veldig i tvil om jeg skulle, for jeg har vært på etterskudd treningsmessig med han hele veien. Men jeg har vært veldig fornøyd med han i det siste, og egentlig ble mer og mer fornøyd, og ga han en skikkelig jobb i år som det siste, og hatt noen til gjengive og sjekket han i dag, og alt ser veldig bra ut, så jeg ser i grunn frem til det løpet med glede, og tror han er blant de 3-4, og tror egentlig at han er jamgod med de fleste der, så hvis den bare fenger tilbake snerten i stedet og den der fanivoldske innstillingen sin, så skal det bli skikkelig moro med det løpet. Takk. Kongepokalen til lørdag. Et herlig felt med mange årsdebutanter. Blant dem er Koso din. Hvordan har han trent, Simen? Nei, han har trent fint nå i vinteren han har gjort, eller etter jul og utover, så han har trent på mye og sett fin ut hele tiden. Så nei, jeg synes det virker bra nå. Hvor legger du lista til lørdag? Nei, skulle klaffe litt underveis og sånn, så håper jeg han kan være med kjempe langt fremme i hvert fall. Fort har du kjørt med han i trening? Nei, jeg har gått et rutineløp på 30.
Og det gjorde han på en fin måte, eller? Ja, det gjorde han litt, så det kjentes bra ut. Hvordan er han nå sånn travmessig kontra når han lekte med de beste på Bjerke før sommeren? Han virket til å være tilbake der han var da, og jeg synes egentlig jeg har fått inn kanskje godt med trening, så han virker litt sterkere og litt, ja, det kjenner jeg at han er et år eldre, så sånn at, nei, det kjennes bra ut, ja, så det gjør det, så han føles som han er tilbake i godt lag, altså. Lykke til da. Takk for det.